Daniel. Simen, og i dag, hva er det du skal i dag? Vi skal på Bø-sommerland-meetup! Yay! Det blir fett. Vi kunne dessverre ikke komme på Tusenfryd-meetup, så det blir veldig gøy å komme på Bø-sommerland-meetup. Ja, det blir spennende å se hvor mange som kommer. Ja. Men uansett, bare la oss kjøre til Bø, da. Ja. Yay! Kommet fram på Bø Sommerland. Det har vi, og nå skal vi kanskje skrive masse autografer og ta bilder. Ja. Så det blir veldig gøy. Ja. Så la oss bare kjøre opp til midten. Vær så god. Takk.
var ikke så ille. Eller jeg visste det! Jeg tok faktisk på deg! Det er veldig godt ut. Da er det veldig sur, eller? Ja, takk. Nei. Jeg likte den, jeg. Sondre, du må ta begge dere på noe. Så har jeg aldri vært så. Forsiktig, Sondre. Daniel og Simen er best! Nå skal vi bort og hilse på Nelly. Vi må ta selfie, vet du. Det har jeg ikke gjort før. Det må vi gjøre. Det må vi gjøre. Jækla varmt. Vi har ikke tatt noen selfie, kan vi gjøre det? Ja, du vet hva? Ja. Hvorfor har vi ikke gjort det så mange ganger? Hette maten på Nordic. Ta den munnen! Yes! Yay! Se på den kulespinneren her. Den var ganske tung. Ganske kul. Den var det. Vi prøver på det beste. Ja. Nei! Vant du? Den grønne. Kan du ta den? Du må begynne å ta lotto snart. Ja. Lotto? Disse grønne er kjempegod. Vær så god. Herregud. Den vinnerlykken din. Det er bra det, Simon. Vi bare trener, Simon. Den, ja. Det var helt bra! Jeg vant. Jeg visste det. Ja, det var kutt. Vi kjører tog. Det blir gøy. Det er rampe til og med bak der. Det er ganske kult. Der skal Daniel sitte. Vi skal bare kjøre til infoboksen, og så går vi på der. Det blir gøy! Saurer. Jeg håper ikke jeg har lyst til å bli spist av de. Det hadde ikke vært noe gøy. Det er tre dinosaurer. En liten, en mellomstor og en veldig stor. Men det er ikke sånn gigantisk da.
Sommerland-mitte! Det var skikkelig gøy, og vi vant i hvert fall to ting hver. Ja, jeg vant første premie, og du vant tredje premie. Ja. Og tredje premie var ganske svær. Ja, det var. Men ja, da tror jeg faktisk vi skal avslutte videoen. Ja. Så gjerne del videoen med dine. Min like, kommenter. Og har dere ikke abonnert på Dan Simen fra før, så kan dere gjerne gjøre det nå, og bli en del av Dan Simen. Så ha det!